Nå så jeg foran verket European Everything Hit. Et verk laget i forkant av utstillingen i Bergen i samarbeid med Lajos Gabor, en romsk kobbersmed som Joar har jobbet tidligere med. I to uker holdt han til på Festplassen utenfor Kunstdal og laget flere arbeider. Og som man ser bak her. Og dette arbeidet og den måten å jobbe på som er kanskje veldig både intuitivt og her og nå prosjekt, er jo viktig for Joar. Det viser også en sånn egen form for mentalitet, som Joar snakket om, en form for sånn samisk eller nomadisk mentalitet. At man jobber mye mer med akkurat det du har for hånden. Og skape nye arbeider og bruke materialer på nye måter enn man normalt vil tenke at man kan gjøre med disse materialene. I dette arbeidet er blant annet Mercedes Sprinteren blitt en del av verket. Taket er en dør som måtte skiftes ut fra denne Mercedes Sprinteren. Ovnen bak her er laget av deler av denne døren. Andre materialer er plassert opp mot veggen i bakgrunnen og står på vent til å bli brukt. Og dette er en form for arkitekturpragmatisme som gjerne knyttes til en sånn nomadisk tenkning og et nomadisk folk. Når koronaepidemien tidligere i vår ble et ufravikelig faktum, så måtte vi sammen med Johan Ango ta avgjørelsen om å utsette festspillutstillingen som skulle ha åpnet i mai, men som nå ble åpnet først i september. Og i den situasjonen så hadde vi lyst til å bruke den tiden som da oppstod til å gjøre et spesielt prosjekt som ble til en tredelt TV-serie som ble vist under Festspillene i Bergen sin digitale festival. TV-serien vises også her i utstillingen i et eget rom, og den vises på nett. Det Nango gjorde da i løpet av mars, april og mai, det var å bruke varebilen sin, ikke en Mercedes Sprinter, som i seg selv er en viktig del av Nango sine prosjekter, har vært en del av mange tidligere prosjekter. Denne varebilen bygde han om til et mobilt TV-studio, og reiste rundt og besøkte arkitektoniske steder og en masse interessante gjester. Et av Joar Nango sine mange samarbeidsprosjekter, og kanskje det lengstvarende samarbeidet, er arkitektkollektivet FFB, eller Fellesskapsprosjektet å fortette byen. FFB er et prosjekt som vanligvis jobber med stedspesifikke prosjekter i offentlig rom, der de setter søkelys på enkelte prosjekter som handler om arkitektur og samfunn. I festspillutstillingen har vi valgt til å presentere FFB som en egen utstilling i utstillingen, på en måte. Det FFB valgte å gjøre til denne delen av presentasjonen var på en måte å samle mye av historien sin og leke litt med det paradoksale i den situasjonen. Og på en måte lage en slags retrospektiv utstilling av historien sin. Og det har blitt til en film som viser veldig mye glimt fra tidligere prosjekter, men også en omfattende arkitektonisk installasjon der de har bygget et hus basert på samisk arkitektur og stilt ut mange gjenstander og objekter. Alle disse gjenstandene har sin helt spesielle historie knyttet til tidligere prosjekter.
som ikke nødvendigvis er så lett å lese ut av dem, men som man likevel forstår at alle de tilsynelatende vanlige hverdagsobjektene er ladet med en helt spesiell historie knyttet til tidligere prosjekter.